Landsmøte, kjære Siv. En fantastisk tale du hadde. Blir bare bedre og bedre i morgen. Jeg skal snakke om forsvar. Og som Bård Hoksrud sa om helse, så gjør det meg forbanna det vi opplever. For jeg som så, når jeg kom gående opp her, så gikk jeg kanskje rart. Jeg har ikke drett i buksa, men det er sånn vi føler det. Jeg jobber selv i forsvaret, og vi er kledd av. Vi går med buksa ned for ræva. Jeg seiler i kystvakta. Vi seiler 3 uker på og 3 uker av. Det vil si sånn, når jeg får hjem etter 3 uker på jobb, så lurer jeg på hvor jeg skal møte på jobb dagen etter, eller om 3 uker, og om jeg har en jobb å møte på. Sånn er hverdagen vår. Vi har hatt nedskjæring i forsvaret i alle år under sosialistene. Vi gjør en kjempejobb nå. Vi er på rett kurs, det ser vi også, på den politikken som blir ført av den sittende regjering. Men jeg vil kritisere forsvaret, sånn som vi opplever det. Det er greit, vi gir masse penger til forsvaret, men hvordan bruker vi pengene? Vi har ingen styring. Det er totalt, ikke meningsløst, men pengene brukes i alle retninger. Hvis jeg kunne fått det, så skulle jeg meldt forsvaret på i luksusfellen. Det er nødt ikke å øse sin penger til forsvaret når det er høvløs styring. Det er det vi opplever. Det er lukket system. Vi har ingenting vi kunne ha sagt. Vi prøver, vi som er på rota, å si ting, hvordan vi oppfører det. Men vi har ingenting vi skulle ha sagt. Sånn som i kystvakta, som vi opplever det nå. Nå har vi akkurat flyttet til Sortland. Vi har bygd opp en kjempebase på Sortland. Hva er forslaget nå? Jo, det er å flytte alt ned til Bergen og ta det bort fra nordområdene. Det er helt utrolig. Det er det verste som kan skje. Og så har vi fartøy. Vi har vært oppe i 21 fartøy. Nå er vi nede i 15. Det neste er vi skal ned i 13 fartøy. Norske kysten, han er ikke blitt mindre. Han er blitt lengre. Isen er flyttet seg nordover. Det er nødt ikke om vi går 2-skift eller 3-skift. Vi må ha antall båter. Det er det som er viktig for oss. Så jeg håper at regjeringen, Tybing-Gjedde, som sitter i forsvarskomiteen, tar den med seg. Vi må kjempe om, og det er viktigere tross alt å holde 15 båter, gjerne 16-17, enn at basen skal ligge på Sortland. Men jeg ønsker begge delene. Det er viktig. Og så er det trist. Jeg skal ta det. Jeg vet at jeg jobber i det, og det er sikkert ikke populært, men jeg sier det sånn som det. Det er masse folk der rundt omkring som sier det. Den Gud ga vinkler og stjerner, det ga han ingen hjerne. Det er steinhardt. Jeg bærer selv vinkler og stjerner, men jeg skjønner dem. For de ser galskapen som skjer der inne. Det er trist. Vi klarer ikke å ta vare på forsvaret. Vi bygger det ned. Vi bruker penger. Helt utrolig. Så forsvaret, det er viktig. Grenser i Kirkenes, på andre siden, der har vi noen som bygger opp, og vi bygger ned. Med de veiene han Kjetil bygger til oss nå, så er dere ikke trygge i Sør-Norge heller. Takk.